rendirigent til landsmøtet. Norske bønder har kun ett valg, og det er Fremskrittspartiet. Senterpartiet spådde en rasering av norsk landbruk hvis vi kom i regjering. Nå har vi sittet med landbruksministeren i 4 år, og det har slett ikke blitt noen rasering. Det har blitt er en optimisme i norsk landbruk som vi aldri har sett maken til. Og vi har klart noe som Senterpartiet ikke klarte, nemlig å gi norsk landbruk et løft. Så norske bønder har kun ett valg, og det er FRP. Partileder Vedum sa at det blir ikke noe fårikål på norske bord med denne regjeringen her. Vel vitende om at den selv satt og styrte et landbruk som ikke klarte å produsere nok sauekjøtt. Det første vi gjorde når vi kom i regjering, det var å sørge for å legge til rette for en økt produksjon til sau, slik at vi nå har markedsbalanse og vær så det. Så norske bønder har kun ett valg, og det er FRP. Med Senterpartiet i regjering så sank selvforsyningsgraden fra 53 til 47%. Med denne regjeringen her så har vi økt selvforsyningsgraden fra 47 til 50%. Så norske bønder har kun ett valg om, og det er FRP. Den norske bonden er nødt til å se på sine utviklingsmuligheter, og da er det kun ett valg. Under Senterpartiet så fikk vi 47% færre heltidsbønder. Den trenden har vi stoppet. Vi har tallet med økt med 2%. Så norske bønder har kun ett valg, og det er FRP. Det har aldri vært produsert mer mat i Norge enn i dag, og mangfoldet har aldri vært større. For der vi har FRP i regjering, så norske bønder har kun ett valg, og det er FRP. Vi har lagt til rette for økt matproduksjon, og med økt matproduksjon så har vi også lagt til rette for at norske bønder kan tjene mer penger. Og det er jo det som er poenget. Du skal jobbe og produsere mer mat og tjene penger. Og det gjør den norske bonden nå, for det er vi har lagt til rette for det. Så norske bønder har kun ett valg, og det er FRP. Investeringslyst og søknad på utdanning sier en del om optimismen og muligheter i en næring. Med denne regjeringen her, så har søkertallet på naturbruksutdanning økt med 15%. På høyere utdanning så har den økt med 20%. Det er flere som vil bli bønder, for der de ser muligheter. Så kjære landsmøte, gå ut og fortell norske bønder. Hold dere unna Senterpartiet. De har kun ett valg, og det er FRP.